Tarar öper. Sabaha kadar kurensi. Var det bedre? Jeg må ha meg litt vann, da. Jeg fikk en hatkommentar på Snapchat i går. Det var noe sånn, du er så ekkel, skjønner ikke hvorfor folk med store bokstaver runker til bildene dine. Måtte bare få det ut. Ok, så du hadde blitt mindre overrasket hvis det var dyr? Jeg var veldig sikker på at jeg klarte å tilfredsstille absolutt alle. Og det gjør meg veldig vondt at det er enkelte som ikke liker meg. Jeg var virkelig ikke klar over at det faktisk var et faktum. Jeg forstår det, Amalie, som det sto du het. Amalie! Jeg forstår det med en YouTube-kanal som når ut til nesten 100 000 mennesker. Wow! Så forstår jeg godt at det er enkelte som ikke finner meg kul, eller morsom, eller pen, eller whatever. But I don't give a fuck! De som har problemer med det, det er de som kommer og higer etter å bli irritert. Det er dere det er synd på. Hvis jeg går og irriterer meg over noen, så går jeg vel jo ikke mot de eller til de. Altså, jeg syns litt synd i de som bruker tiden sin på negative ting. Hvertfall nå i covid-tid, hvor man skal prøve å være litt mer positiv, prøve å tenke litt mer positivt, finne det fine i drittsituasjoner og så videre og så videre. I stedet så går man til det man irriterer seg over for å... Ja vel. Jeg unnlot å blokke denne personen, for jeg tenker, hvis det irriterer deg å se meg, så blir jeg glad for at du fremdeles abonnerer på snappen min, sånn at du får se trynet mitt daglig. That's my payback. Men ja, vi har jo en video å lage. For cirka en måned siden så lagde jeg en video som heter Deres første ligg etter deres ønsker. Det var mange som spurte om jeg kunne lage den videoen. Og nå er det over 80 000 som har sett den, noe som tilsier at det her er en video dere liker noen si. Så, her kommer jeg med en del 2, og jeg håper dere er... Vent, først må jeg si en ting som irriterer meg, og som dere må slutte med, fordi det er frekt. Vi vet at jeg har oppegående følgere også, så hallo til dere. Det finnes en type mennesker som kommenterer på en video. Disse kommer jeg til å blokkere, for de kommer bare til å skrive det nå, bare for å irritere meg. Og da blir du blokkert fra å se mitt innhold, så er det verdt det! Jeg har jo tendenser til å ha litt lange videoer. Det er fordi at jeg liker å prate. Jeg har alltid ting å si, og jeg må si det, fordi det her er min kanal, dette er min video. Innenfor disse rammene her, er det mitt content som blir laget, og det er bare jeg som bestemmer hva som kan være inni denne firkanten. Og i de videoene hvor jeg ikke starter med en gang, så er det en eller annen smart guttunge på 10. Videoen starter 4.09, takk meg senere. Nei! Videoen starter 0000. Mye av min personlighet hadde forsvunnet fra videoen om jeg først hadde liksom sånn. Hei, i dag skal jeg lese opp deres hemmeligheter. Ok, er det sånn dere vil ha det? Nei! Og hvis det er sånn dere vil ha det, så har dere faen meg kommet til feil kanal! Ok, now! Start! Her er det en person jeg har møtt en gang. Og det er det jeg synes er veldig gøy med disse her, hvor man skal skrive hemmeligheter og sånn. Det er bekjente og venner av meg som også skriver om ting jeg overhovedet ikke hadde peiling på, så det er veldig gøy. Men her skriver hun i hvert fall nyttårsaften med en kompis, og jeg tenker, ja, det er med en kompis, det er med en du kjenner, trenger ikke nødvendigvis være kjærlighet, det er i hvert fall en person du er trygg på. Og det er på nyttårsaften, alle feirer deg, det hadde jeg i hvert fall tenkt om jeg hadde knullet for første gang på nyttårsaften. Var kjempekoselig og bra, men det var på en hems, på en hytte med masse andre folk. Det er nesten som å høre Markus. Markus også bor jo på en hems i et kollektiv med andre folk. Kanskje dere kunne chattes litt? Markus trenger noen tips til hvordan han har sex på den hemsen, så... Jeg hadde vært sammen med han i 3 måneder, og han trodde ikke jeg var jomfru, så han peiste på til jeg blødde, og da skjønte han det, men vi er sammen enda. Ok, det er noen ting her jeg har lyst til å ta opp. Er det sånn at det er så mange som ljuger om at jeg er jomfru at folk ikke tror det til slutt? Er det sånn den gutten som ropte ulv, ulv og tulla? Og så, nei, kanskje mange av dere er for unge til det, men det var en gjeter som ropte ulv, ulv for å tulle. Og så til slutt, når han ropte ulv, ulv, når det faktisk skjedde, så var det ingen som kom og redde han, og så ble han spist opp. Det er en sånn historie vi ble fortalt da jeg var liten. Men er det en greie? Men vi er sammen enda. Det høres ut som at du forventet at han skulle slå opp med deg fordi at du var jomfru. Som 8-åring, tiss mot tiss med ei på 9.
Ja, det er. På fylla med fem stykker, lol. Med fem stykker, lol. What? Med fem? Oh, dang. Oi. Knulla eksen min sin beste venn. Deilig revenge. Og nå er jeg og hun sammen. Kjente han ikke. Dro på hytta hans. Han spurte om å ta dommen. Kompisen satt der. Og, er det liksom det kule ordet nå å si dommen? Halla, skjeen. Kan jeg ta din dom? Kan jeg ta din dom? Din dom? Jeg vil ta din dom. Skal sleng for alt. Sleng hit og sleng dit. Sleng tiss og sleng pupp. Sleng, sleng. Tok med en fyr hjem fra russekro. Kjente nesten ingenting, og det var kleint. Ja, det kan jeg forstå er kleint. Det er jo litt sånn, er du ferdig snart? Vil helst ikke si det, men det er det man føler. Jeg er 18 og jomfru, og det er greit. Det er kjempegreit, og jeg håper også at flere venter til de er helt klare. 18 er en fin alder å ha sex for første gang, og jeg synes det er så trist at man skal være 13 år og gå rundt og skryte av det, eller at man har venner som er 13-14 og du ikke har det, og så føler du et press på det. Vi måtte prøve sikkert 20 ganger før vi fikk det til på grunn av han hadde stor tiss. Apropos dette med at gutta er glad i å si de har for stor tiss, at kondomen revner og sånn. Det er bullshit. Camilla har fortalt meg om en video som gikk viral fra en eller annen artist eller en skuespiller eller noe, som viste at, og det var den største kondomen, tror jeg, som hun tredde på beinet sitt, og den sprakk ikke. Så hvis en gutt kommer og sier til deg at han for stor tiss, er bullshit. De kondomene er så jævlig elastiske. It's a lie. Men det var bra dere fikk det til slutt da, i hvert fall. Med min nåværende kjæreste var bare veldig vondt da jeg nok ikke var helt klar. Sånn var det for meg også, det var litt grann vondt, og det var litt sånn stumbly, det var litt sånn. Jeg rei jo første gang jeg hadde sex, og det var jo fordi at jeg ville selv kontrollere det, men det var litt sånn, og så var det litt sånn, Man er jo veldig anspent og redd og nervøs når man skal ha sex for første gang, så det er jo ganske normalt. På en fest hos eksen min og lå med bestevenn hans, ødela det vennskapet, var 17. Det skjønner jeg. Har man ikke sånn bro-code da, at man ikke knuller hverandres ekser og kjærester og veninner og litt sånne ting? Det har vi jentene i hvert fall. Får du bryte jo det da, for å si det sånn. Her er det tilbake for dere som husker første videoen av det her. Det er så mye doknulling at jeg blei ør. Var med eksen på et kjøpesenter. Så spurte han om vi skulle pule, så gikk vi på en handicap-do. Her begynner igjen, nå begynner igjen. Åh, hva er det dere kåtgriser driver og tenker? Offentlige doer, de er så skittne. Ikke rart det er sykdom i verden. Han traff ikke rett hull, og foreldrene hans kom inn. Ai. Da har man hatt dårlig tid. Surprise anal er ganske, det er tøft. Det er tøft, og det er gråteverdig. Det er det det er. Aldri hatt er 13, er det normalt? Ja, det er normalt, det er sånn det skal være. Kort versjon, mitt første ligg var med en kollega på en offentlig hytte med alle dører åpne. Åh, jeg er så glad for at jeg ikke har hatt en vanlig jobb. Jeg har jo hatt en vanlig jobb, men sånn over lengre periode da, eller bare hatt en vanlig jobb, hvor det har vært liksom muligheter for å ha sex med en kollega, for det må være noe av det jævligste å dra på jobb etter det. Jeg visste ingenting om at foreplay var viktig, bestemte meg for å ri han. Det gikk ikke bra, mamma ringte, og jeg svarte mens jeg satt på han. Vi bestemte oss for å avslutte mens han hadde blue balls, og jeg vondt som faen. Dagen etter skulle jeg på spinningteamet. Det var vondt, og jeg var hoven i halsen etter sug. Ai, for en opplevelse. Fant ut at han var den nye stebroren min dagen etter. Det var fint liksom, men mistet den til feil gutt. Yes, og det er derfor jeg er så på. Vent til dere er klare, fordi dere kommer til å huske første gangen dere har sex for evig alltid. Og da er det, hadde det vært fint at det hadde vært med en person dere hadde kjent og vært glad i og vært kjæreste med og sånn. Det er så mange som vil bare ha det så fort gjort da, og bare knull han på fest og knull hun der under den busken der på en russekro. Det er så trist at det er sånn, synes jeg. Ikke første ligg, men en av de første gangene jeg runka eksen som jeg mistet dommen til. Første gang jeg runka eksen kom han seg selv i trynet. Damn. He got some shooters there. 15 år, ingen av oss var alene hjemme, så vi dro ut i skogen på en badeplass og burde. Ja, det er jo, finnes jo mange områder hvor man kan ha sex. Offentlig er jo egentlig ikke lov. På en offentlig do, her er han igjen. Ingen foreplay, han hadde stor pikk, klarte ikke gå dagen etter. Han hadde akkurat farget håret selv, gulhvitt. Han mente senere at det var derfor han fikk seg noe nått. Og jeg er den eneste som synes at det er litt harrig. Det er sånn, Victor er den eneste som får det der til å gå, synes jeg. Og Herman
og Flesvig. Men Victor har litt sånn mer lilla skjær da. Fikk den ikke inn, det gikk etter hvert, men nå tør jeg ikke å ligge med noen andre. Og sånn kan det være for veldig mange som har en dårlig opplevelse med sex for første gang, fordi man er for ung. Sex er det fineste, en av de fineste tingene man har på denne planet. Og derfor så synes jeg det er så trist at man ikke tør å åpne dørene for andre muligheter. Jeg tror at det kommer til å forandre seg for deg når du blir litt eldre, forhåpentligvis. Så ikke gi opp sex. Når du kommer i et forhold, eller når du på en måte blir klar nok, kåt nok, så kommer du til å glemme den tanken du sitter med nå. Kleint, svett og stille, måtte ta buss hjem etterpå, sånn halvsvett og sexlukt. Æsj, det finnes ikke noe verre etter når man har hatt sex, og så går man på do, og så kommer man inn igjen på det rommet man har hatt sex i, og det er sånn ulmer av sex og fitte og pikk, og det er liksom, uff. Her har jeg vært noen og kost seg da. Det verste er jo å gå inn på et rom hvor det er noen andre som har hatt sex. Woof! One night stand, nesten 15, skulle ønske jeg ventet til jeg faktisk var i et forhold. Den 80 år gamle naboen kikket gjennom vinduet for å så ringe på døra og ba oss om å dempe oss. Å, herregud, så flau! Oh my god! Ja, men da vet du at det er bra sex da, når naboen må be deg om å dempe deg. Han var så giret og stresset, så han kom i det han kom inn i meg. Åh, stakkaren. Ja, men der er det bare å hoppe på stakaren igjen. Nei, vi skulle gå ut i 69, men akkurat da så feiser jeg han i trynet. Åh, herregud. Da hadde jeg blitt litt flau, tror jeg. Men sånn kan skje, det er liksom sånn, kroppen bare er sånn. Men det er jo, man føler jo sikkert på at det er dødspinlig når det først skjer. Skjedde i går. Gratulerer. Håper det var bra med en bra person. Ble kvalm etter han hadde puttet den inn. Ok. Ja, men da var du kanskje ikke helt klar da. Og ble litt sånn, oi, hva er det som skjer her? Vi kan bare si kleint. Vi alle har vært der. Han tok meg med på hotell. Ganske fint egentlig. Åh. Jeg lå med en gutt, og foreldrene til veninna kom inn når han kømma på meg. Åh, herregud. Stakkars foreldre. Jeg hadde fått hakeslepp. Jeg hadde blitt traumatisert. Men stakkars han som kommer da, mistet den gode følelsen der til at det kom noen inn, sa han. Han dumpa meg dagen etter. Æsj da. Ja, ja. Girl, fuck han. Fuck han. Når vi var ferdige, ga han meg en gimme five og gikk. Det er en sånn rar humor jeg aldri kommer til å skjønne meg på. En av eksen min nå, drev og gjorde sånn. Bra jobba. Grein nesten gjennom hele greia, gjorde det dritvondt, men turte ikke si ifra. Nei, og nei! Og det er det her jeg også mener, fordi at hvis det her hadde vært med noen som du hadde kjent, eller vært kjæresten din, så hadde man turt å si ifra. Satt oppe han først, fant ut at det ikke gikk, så byttet til misjonær. Gode 34 sekunder. Jeg liker at du tenkte det. Ja, bra, det var gode sekunder da. Vi hørte på musikk, gjett hvilken sang som kom på når vi var ferdig. I just had sex. God is watching. Yes, dere, men jeg tenker at vi avslutter videoen for denne gang. Jeg håper at dere likte den. Hvis dere gjorde det, husk å gi den en tommel opp. Gjerne fortell meg om du vil ha en del 3 nede i kommentarfeltet, så fikser vi det. Jeg får dessverre ikke lest opp alle som skriver. Da hadde jeg stått her i 8 timer, sikkert. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Gjerne gi den en tommel opp og abonner på kanalen min, så blir jeg veldig, veldig glad. Husk å trykke på bjella, så får dere varsel hver gang jeg legger ut en video. Love you guys, vi snakes i neste video. Dette blir siste video før julen, eller julaften, for jeg drar til Gol i dag. Eller sånn, på søndag når denne kommer ut, så har jeg dratt til Gol. Dette er jo noen dager før. Og jeg skal være til lørdag den 26. Så jeg vet ikke om jeg kommer til å lage noen videokontent når jeg er der. Eller om jeg kommer til å vlogge eller I don't know. Men vi får se. Hvis ikke, så håper jeg at dere får en fantastisk julaften. Og at dere får kose dere så mye som det dere kan. Så yes, vi snakes i hvert fall i neste video. Ha det!